Om 3 måneder så braker jo Leirstyr of Norway løs, og jeg har jo en drøm om å stå på startstreken der. Leirstyr of Norway er på en måte noe av det største vi kvinner kan sykle, og alle de beste i verden står på startstreken. Så det å på en måte få lov til å være en del av det er jo stort i seg selv, og så er det i hallen da, så det er på en måte ja, litt ekstra stas. Da så tenkte jeg å teste Leirstyrløypa. Når jeg kom til Sarpsborg så kom jeg ikke til å finne veien hjem. Den er klin umulig å komme seg ut av den byen. Du kan ikke ødelegge klitsa, vet du. Oi, oi, oi. Hender jeg får litt kommentarer på tørt skjede på tur. Ikke i dag. Da er det bare å kjøre på, da. Som proff er det her mitt første år, og det er så mye nytt, og bare det å komme på det laget er jo stort i seg selv, på en måte. Jeg begynte ikke å sykle før jeg var 18 år. Før det så har jeg drevet med friidrett og fotball. Da jeg var 18 år så mistet jeg egentlig litt av motivasjonen til å satse videre på fotballen. Så ble jeg med på noen sånne sykkeltreninger da, med laget i Halden, og da... Ja, det ballet egentlig bare på seg, så det... Og så er det du trenger oppi her. Ja. Er det bare et nummer? Bakpå? Bare et nummer på midten. En av mine styrker som syklist det er jo på en måte tempo. Jeg hadde jo lagt ned ganske mye trening på tempo i kveld. Det hadde jeg. For å på en måte prestere på tempoen i NM. Så jeg hadde veldig lyst til å gjøre det bra der da. Jeg syklet på letteste gir i 50 km. Rente der var bak en utmøtter, så jeg hadde ikke tatt det enda. Var det på hjemmeveien det skjedde med sykkelen? Ja. Ta så trener og tenk på neste ting. Kanskje vi gjør noe med det som gjør de detaljene. Her og nå er dette her jækla bedrøvelig, men du gjorde alt riktig underveis. I dag var det teknisk som tok oss. Sesongstarten ble jo veldig tøff. De første rittene, jeg kom jo ikke til mål engang. Jeg er virkelig så revet, liksom. Det var jo den følelsen jeg fikk. Jeg er jo den verste syklisten her av alle, på en måte. Jeg gikk jo på en måte fra å være norsk klubbrytter til proffrytter på kort tid. Og det, på en måte, det gapet er så stort, da. Hvordan skal jeg klare det her? Hvordan skal jeg liksom klare å på en måte komme meg til mål? Gå med kaffe nå. En liten oppkvikker, ja. Takk. Nå har vi ikke dere tatt ut lagene, men vi satser på det at vi jobber mot ladies. Da. Ja. Nå er det egentlig bare for deg å gjøre de tingene vi har blitt enige om. Sant? Og så tar vi gradvis at du får litt mer overskudd. Mm. Noen ganger i løpet av året så pleier jeg å hjelpe Ole Morten litt på gården da. Ja, gi litt tilbake, men det er også for at jeg synes det er litt artig også. Og så får du liksom hodet på litt andre ting også. Bare koblet rett og slett. Hallo! Hei, det står til, vet du. Den blir nok ivrig for å komme seg over til det grønne gresset på andre siden, for der er det mye bedre, mye mat nå. Så vi håper ikke å ha tredd for mye da, hvis du skal ut og løpe litt etter kalv. Og det er det som er da, det er at når de er sammenkoblet der nå, ja. Så er det strøm på dem. Der, ja. Den porten som ligger der nå, den har ikke strøm. Nei, jeg får ikke strøm når jeg tar på den. Nei. Den får du strøm på nå, for den er koblet der nede. Det er ikke noe farlig altså. Nei. Oi. Er ikke strøm her nå? Jo. Er det? Nei, det tror jeg ikke. Så du kan jo kose litt med den, så vi slipper dem over. Ja, ja. Åh. Ja, ok. Men det er strøm på den også? Ja, nå er det strøm på den. Sånn, så får du ikke strøm. Ok. Så det som skjer nå, da, det er at denne grinden her skal opp til de to der. Da, og da kommer de til å gå gjennom det fleste, da håper vi. Det er ikke strøm nå, men jeg får ikke strøm å ta på den. Nå får du ikke strøm. Okay. Nå kan du holde på den, og så kan du gå bort dit. Nei, de var ikke så gira, nei. Men nå får jeg strøm. Nei. Jeg har så dårlig. Her kommer de. Kommer de inn til meg, da. Oi. Ja, kom igjen.
nei, nei, nei. Ja, det er det som er litt tullete. Se på de der, da. Ja, kom igjen. Ja. Kjør du! Der er det en stein, vet du. Den må jeg ta. Det jeg ikke tenkte på var at når du setter en traktor i motbakke, så må du jo bremse og holde i bremsen. Oi, helst ikke! Bremsen. Det var en opplevelse. Hva er målet denne sesongen her? Jeg har lyst til å gjøre det godt i Ladies Tour da, i august. Så får jeg bare trene på... Jeg vil bare jobbe på, er det ikke, Ole? Neste mulighet for meg nå var jo i Tsjekkia. Det var et etapperitt på 4 dager. På den ene etappen så var det et brudd på 4 stykk, tror jeg. Så tenkte jeg bare, bon gas, nå skal jeg vise hva som jeg faktisk bor i meg da. Så da bare kjørte jeg fra feltet, og så kjørte jeg meg opp til bruddgruppa da. Det ga meg egentlig litt sånn boost til på en måte, og det å prøve på ting igjen. Så, ok, jeg har kanskje noe her å gjøre likevel da. Det var nok et viktig vendepunkt for min del. Ta godkoppen da. United-koppen. Deilig å komme seg inn etter dagens tur. Det regnet 3 timer i strekk. I dag så sto jeg opp 5:30. Vi får jo lagetaket nå rundt 11, og da kjente jeg at det var ikke så lett å sove, så da dro jeg rett og slett bare rett ut på trening. Det er ikke noe selvskrevet en plass på det laget der, så det, ja. Oi, jeg ringer deg, gett. Hallo! Hallo, ja! Det neste laget skal ha jo Ladies Tour of Norway. Mm. Det er et sykt vanskelig løp for oss som ledelse å ta ut. Mm. Vi har jo tenkt å bygge laget litt rundt Ingvild. Mm. Det enda vi tenker gjerne er den sterkeste spurten av de som, kan, som klatrer sterkest. Ja. Jeg følte liksom kan komme til poenget. Jeg var litt mer opptatt av det. For din del så er de på laget som har vært mest i brudd i år, så er det jo du, Mari og Caroline. Mm. Så kan jeg vel... Hvis du ønsker å kjøre løpet, så har jeg en god nyhet, for det du gjorde på Tsjekkia der, det gikk du fra at vi egentlig ikke helt hadde deg inne, men det du leverte i Tsjekkia, det var den satte vi pris på. Du tuller? Så så jeg håper at jeg er aktiv der. Ja, det er shit. Her får jeg ringe mamma. Hallo? Ja. Hallo? Hei! Jeg fikk en telefon nå nettopp, og det var Tone. Ja, hva sa hun da? Hun sa jeg skulle sykle Ladies Tour da. Hæ, det var herlig! Nei, det var moro. Ja, guri min, jeg gleder meg til å heie og se på deg da, vet du. Mm. Hva er det? Det er min teknikk. Hvorfor tar du ikke bare og tar en glidelåsen? Sånn. Hvor skal familien din stå og se på i dag? Aner egentlig ikke. Jeg tipper de her i Sarpsborg. Men de skulle ha pølsefest? Nei, det var søndag. Oh, ja, det var søndag, ja. Det blir jo pølser og cola. Ja. Jeg leste at det var sånn begrensning på målområdet. Det var en typ 200 eller noe sånt. Ja. Kommer hele familien og bare, vi tar målområdet. Ja, vi tar målsen. Ja. Man har jo egentlig ikke... Det ble ikke bra. Nei, du har jo dekt hele 4-tallet. Nei, men ikke noe jeg... Nei. Se her. Nå er den strekker. Oi. Oi, det var smart. Vent da. Jeg sier meg fornøyd, jeg. Det blir en ekstra nerve. Nei, jeg vet egentlig ikke helt, ja. Jeg vet nesten ikke helt hva jeg går til, jeg. Nei, nå blir det å fylle lommene med gels og barer, og så tenkte jeg å kjøre en rolig oppvarming. Bare for å roe nervene litt og ja, bli litt varm. Finne sykkelen da. Hallo! Det var noen lange timer. Har du kjøpt litt av god? Ja, det har jeg. Det ligger kjølelvet. Der er alt under kontroll. Flotte bilder over Halden, startbyen på dagens åpningsetappe. Halden er jo på en måte hjertet i dette rittet.
Hun har jobbet jevnt og trutt. Uansett vær, vind, hva som helst, liksom, så er hun ute og like blid når hun kommer inn og synes hun har hatt en fin tur. Ja, jeg blir nesten litt rørt av henne. Ja. Og så har det vært en velt, dessverre. Ser jeg at to Coop Hightech-jenter som ligger nede også. Det var et brudd som hadde gått av gårde. Jeg prøvde å gi beskjed på radio om at okay, nå prøver jeg å kjøre opp til bruddet. Jeg ser her Annelene Olsen. Hun kjemper tappert mellom her. Og så bare tenkte jeg sånn, det kom ingen etter. Så da bare dundret på alt jeg kunne. Ja. Hun er jo lokal, og det er absolutt modig, synes jeg, å prøve seg på å komme opp til fronten her. Det liker det jeg ser. Helt klart. Jeg var på en måte et stadie hvor jeg ikke klarte å ta inn mer. Så jeg måtte lå mellom felt og bruddet. Skal jeg legge meg ned igjen? Kanskje er det litt bortkastet krefter, bortsett fra at Coop Hightech Products får trøya si lenge på TV. Og så fikk jeg aldri noe svar tilbake, for jeg hadde ikke fått med meg at det var velt, og at Carl og Tone drev med sykkelbitt og det som var, ikke sant? Anne-Helene Olsen er kjørt inn av hovedfeltet. Kom igjen! Kom igjen, Anne-Helene! Det er bra! Kom igjen! Hva har vist deg frem? Det var morsomt. Det var masse telefoner av familie underveis. Så. Ja, og venner. Ja, så er det mange som har suttet sett på. Med tanke på at den vårsesongen var så dårlig, så hadde jeg liksom aldri tenkt at Ladies Tour skulle gå så bra for min del. Da. Jeg prøvde å legge det litt vekk, da. Og heller på en måte ha fokus på at jeg er sterk nok, og så heller bare prøve seg. Det er litt viktig det også, selv om du er proff, at du får litt av mestringsfølelse underveis, så at du får den selvtilliten man trenger på det høyeste nivået. Jeg var utsatt for en ulykke i går. Jeg skulle bare ta en kort tur på temposykkel. Jeg deiset egentlig rett i bakken i 60 km i timen. Jeg må nesten bare ta en dag om gangen, og jeg har bestemt meg for at jeg skal tilbake.